Akkurat nå holder vi på å implementere en ny metodikk for prosjektgjennomføring i Kruse Smith. Metoden bygger på en helt digital prosess. 4. desember kommer jeg for å snakke om hvordan det har vært å jobbe med Communicate på dette. Vi vil dele erfaringer om hva vi har lært, hva vi har gjort feil, hva vi har fått til. Håper vi snakkes der.